En av de store flaskehalsene i levendefangstnæringen har vist seg å være tilgang på et kommersielt fôr. Hele hensikten med å få tørrfôret til å funke, det er for å gi forutsigbarhet i næringen. Det å ta levendefangsten videre og kunne være tilbyder av fisk nærmest hele året. En av forutsetningene for å lykkes med fôring av villfanget torsk, er at man er nøye med sortering av fisken som settes i mær, at der tas velferdshensyn, at man bruker god og nok tid på startfôring, og at det fôres etter appetitt, sånn at all torsken blir tilbudt fôr, og blir tilbudt nok fôr. Utfordringsstrategien er avgjørende for å lykkes, for man må bruke både tid og være dedikert når man skal overbevise en villfanget torsk om at han skal begynne å spise et kommersielt tørrfôr. Det er jo et fôr som er spisset på flere fronter, maksimert på smakelighet, evne til å ta opp vann og så videre. Viktige faktorer i at vi nettopp har lykkes med å få skreien nå til å akseptere og vokse godt på et ferdigformulert tørrfôr. Torsken er jo en kresen skapning som er vant til det beste og det ypperste, det han finner i havet som vill torsk. Og for å få han til å akseptere et kommersielt tørrfôr, så har det vært helt avgjørende å tilsette vann til tørrfôret for at det skal bli et mykfôr. Og da har vi brukt vanntilsetningsteknologi fra Seafarm Solution, der vann er blitt dratt inn i tørrpelletsen, sånn at den er blitt en mykpellets med opp til 60% vanninnhold. Og det har vært nok til at torsken har akseptert pelletsen, og fôret har vært gitt daglig de tre første ukene som tilvenning, og så har man gått over til fôring 3 ganger i uka. Og det har vist seg å være en vellykka fôringsstrategi for villfanget torsk. Det har vært håndfôret, og det har vært fordelt fôret ut i mæra, sånn at man er sikker på at flest mulig av den villfanget torsken har blitt tilbudt fôret. Det har vært brukt mye tid, og det er nok en nøkkelfaktor for at vi har fått så stor aksept som godt over 90% av den villfanget torsken har da akseptert og spist fôret. Så er vi avhengig av at næringsaktørene tar det kommersielle fôret i bruk og får det inn i den vanlige driften for å videreutvikle og implementere det i næringen. Så forutsigbarhet, det er det som gjør at vi vet når vi kjøper et kilo fôr hva det gir av tilvekst. Vi har tidligere holdt på med vått fôr, lodde sild, variabel kvalitet, variabelt å få tak i. Forutsigbarhet, at vi får det og at vi vet hva det gjør.